parkering og matjord, lekeplasser og veier, boliger og butikker, skog og skoler. Balansert arealforvaltning står det i vårt planprogram, men det er disse tingene det faktisk handler om. Men hvor skal alt være, og hva skal vi prioritere plass til? Vi lurer på hva du mener, og vil høre ditt syn. Gå inn og si din mening på sammenskapervi.no.